die Sekunde noch! Go! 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 Chris, Chris, Chris! Marcus, snak til meg. Hva ser du? Hæ? Ja, cirka. Tore Rek! Støtt, Marcus! Til deg! Oh, nei, nei, jeg er good. Okay. Ja! Kom av! Ok, jeg krysser bak dere. Kan dere bare legge litt ild på åpningen? Alex! Ild på fart! Skyt! Markus! Jeg krysser! Ja! En, to, gå! Kom på til venstre, jeg må hjelpe deg. Det var ingen som dekket bommen, så det er folk der. Har vi folk på bomstasjonen? Blå bomstasjon, blå bomstasjon. Dekning mot fort! Dekning! Jeg har litt lyst til å passe på meg. Hæ? Pass opp! En foran bom, 30 meter! Ja, ser han. Kom opp! Dere som sitter bak tanks, press opp! Tengsen! Dere bak, Tengsen! Kom opp! Kom opp! Kom opp! Ta den! Jeg trenger en mann til på bomstasjonen. Alex, Alex! Bomstasjon!
Mats trenger en mann til på bomstasjonen. Mats trenger en mann på bomstasjonen. Alex, nå! Vi må snu korset. Vi må snu korset. Sjekk, fint sjekk! Ja, du hit. Blått fort! Kan jeg få en mann bort her? Han sitter på hjørnet bak fortet. Ja. Ser du han? Hvis du kan gi meg dekning, så kan jeg prøve å ta korset. Ja. Er det greit? Ja. Du sitter her på hjørnet på venstre side. Det er jævlig vanskelig å si om det er splatter eller om det er hit. Pinncheck! Ref, pinncheck! Dommer, pinncheck! Out. Jeg trenger en mann på bomstasjonen så vi kan få snudd korset. Veli, hytt eller splatter? Får alle mine skru seg så mye. Jævla lett gun battle med first strike, vet du. Tror du fikk meg på ryggen også? Nei, hit er det. Faen, det er kjapt, liksom. Bare drit i glasset, ikke det? Nei, det var bare... Ja. Ja, det er shit, sorry. Ja. Har du flyk? Ja, kan han. Ja, bra linje til. Ja. Har jeg tatt løp? Ja. Skal du bare klippe meg inn igjen, så skal jeg wipe meg ferdig. Ja.
Eller, jeg vet jeg har noe her. Har jeg noe mer som jeg må ta? Bare snur fast. Du er good. Du er good? Ok. Ja, det er en plan. Gå tilbake igjen der dere var, sant? Ja. Du har det. Ja. Får jeg ta slitt for deg? Ja. Har du noe mer? Jeg fikk satt i tanken og splatt på skulderen min, så trenger jeg bare være... Ja, den tok jeg. Ja. Bare ta en sjekk før vi går ut. Vi sliter på myren. Good her? Ja, nå er det good. Jeg stod sånn, og så kom han. Ja, nei, den gjorde det godt. Ja, planen er. Ja. Jeg hørte de sliter. Skal vi bare fylle ut der? For senteret er ganske låst, og de pusher ikke. Ja, men ingen har snudd korset på bomstasjonen. Det står nøytralt. Det var derfor jeg drev og hylte og skrek. Jeg må en mann til som kan gi meg dekning, så kan jeg stupe og prøve å ta deg. Ja, men du blir med deg, så tar vi det der. Ja. For vi har portene nå, så lenge de klarer å holde den tett. Så fikser vi det der. Har vi myren? Myren sliter vi på. Ja. Men greiene er at de har kontroll, det er 50% av banen, så vi pusser oss litt, ja. Men det er låsing. Men kan vi klare å pushe oss opp igjen til motstasjonen? Ok, vi får se hvordan situasjonen ligger an. Tror jeg. Ja. Torstad, hvordan ser det ut her? Torstad! Hvor er bomstasjonen? Har de bomstasjonen? Har de bomstasjonen? Hvor er bomstasjonen? Opp! Ja, en ryker på bomstasjonen nå! En går! En går! En går på bom! Ja, det er en ny bak bomstasjonen nå! Han står på vernet bak bomstasjonen med vinduet på! Bak bomstasjonen! Det er ingen på stasjonen! Ja, okay. En i vernet bak, en i busken! På bildekket til venstre, eller? Det er splatt. Ok. Vi tar og rykker frem til tanken, så prøver vi. Men et problem vi har, de står baksiden av portet på venstresiden og skyter hardt på der. Ja, det var de som låste meg. Skal vi pushe litt ned i skogen? For jeg vet ikke... Vi kan gå ned og se. Jostein! Ja! Og du der, du. Hvordan er skogen, vet du det? Hvor langt oppe er vi? Ok, nei, vi pusher ned og rydder. Blir du med oss? Vi blir med. Tor Erik, kom. Mats til Torstein, Markus, Tor Erik og Mats går i skog for å hjelpe å rydde. Ja? Ja, ok. Nei, jeg ser han. Jostein, Tor Erik, kan dere droppe helt ned? Hvis dere går andre lenger ned, pass på fort, så dere kan skytte ned på. Gå lavt. Men hva ser dere? Hvor mange har vi nå? Hva ser dere? Du heter du. Det slette på treet foran. Der ble jeg hit, i hvert fall. Ble du hit? Jeg ble hit i armen nå. Få se. Ja, ok. Tor Erik, Jostein, hvem har jeg? Okay. Jo, hva ser dere? Hvor har dere folk? Nei, maske på! Jo, du! Masken skikkelig på! Masken skikkelig på! Ikke flytt på masken! Ikke bra. Men hva ser dere? Ingenting. Jostein? Ja. Tor Erik? Kan dere prøve å snike dere oppover?
Hva ser dere? Hva ser dere? Vi har én mann nedi der. Én helt går ned. Ok, men Ronny, jeg har lyst til å prøve å ta korset på bomstasjonen. Har jeg noe hit her bak? Ikke så jeg kan se i hvert fall. Jeg vil ha det korset oppe på bomstasjonen, jeg. Ok, jeg jobber meg opp bak tanks. Markus, jeg jobber meg opp bakom tanksen igjen. Han er i skogen! To mann i kamodekkvern klokken 12 bak bomstasjonen. Torstein? Det sitter en! Ja, du! Det sitter en i bølgeblekk vern! Rett bak bomstasjonen, han har hvit maske! Er du hit? En mann bak! En mann bak! Flankevernet er i skogen! Flankevernet er i skogen! En mann bak fort! En mann! Hjørne bak fort! Torstein? Ja? Jeg vil prøve å komme meg ett hakk frem. Du prøver å komme deg ett hakk lenger frem? Ett hakk frem, inn mot senter. Ja. Jeg vet ikke om jeg fikk han. Det gikk en opp bak fortet. Hvor har du det? Bak i vernet, bak båten. Bak ved korset. Ok.
Ja, gå, gå, flott! Dere er i skogen! Sitter en på 90 graders vern helt nede! Han går! Skog! Press! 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 Ja! Ja! Hvis vi dekker deg nå, kommer du deg fram da? Ja, nå er det en som er alene der. Torstein, ser du? Kassen vår bak fortet, der vi står. Men Torstein, ja? Hvor lang tid er det igjen? Hæ? Hvor lang tid er det? Ja, det var... Det er ti minutter igjen. Ja. Det er en av oss løper bak og passer flagget. Ja, men... Torstein? Ja? Fuck it, jeg rekker deg. Skal vi dekke? Jeg går til den på en måte rett foran dere. Ja. Ok? Ja. Sier fra når du er klar, så jeg har dekket. Ja. Ja. Kan jeg få med meg en av dere? Du kan få ha den. Ja. Jo, vi går til det kamonettet rett frem for dere. Right? Ok. På tre. En, to, tre. Og dere tar vi... Går bra? Da kom jeg opp og inntil, opp og inntil. Nydelig, godt jobbet. Jeg vet ikke at det var en som fall der. Han bare trynte han. Nei, du er ikke truffet. Du er gul. Ok. Jo, sitter en rett frem tvers igjennom bomstasjonen på en måte, foran deg der. Der sitter en. Nå har vi mistet han som vi hadde på dekningen foran her. Torstein! Ja! Jeg har en klokken 12 for meg, 30 meter gjennom bomstasjongaten. Ok, du, ja. Jo, gi meg dekning, eller bli med, vi går til neste. Neste, det er den store dekningen der med det store treet. Vi går til den. Jeg tar og gjør det. Du blir med? Ok, Torstein! Vi går frem på tre! En, to, tre! Du er hett, sant? Ja, jeg tror det. Nei, du vet noe faen aldri. Jeg skyter deg en gang ekstra hvis ikke du markerer deg skikkelig. Hett! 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 Her ligger et spillerkort. Jeg fikk i hvert fall der. Ja, du har på siden her bare løpet av meg. Ja, det ble nok en treff der. Ja, det er sånn det går når du går dumme steder, vet du. Ja, det kjenner meg gjerne. Ja, finner jeg. Du fikk også kjønne. Ja. Da skal jeg bare kaste fra meg dere tomme magasiner. Lurt, lurt. Alle vet man slipper. Ja, men det slenger så jævlig i dump-pouchen. Ja, det er det, ja. Ja, hvis du har gått ut, så kan du gå og fylle. Da bare klipper han deg inn igjen når du kommer på. Ja. Bare ta fylle først. Jeg har klippet inn, så da kan jeg si fort deg!
Det er god stemning. Det er stort sett det her. Det er egentlig alltid god stemning. Det er sånn det skal være. Det er det. Airsoft og paintball og alt det er bare god stemning. Det er gøy. Det er mye det samme. Ja, det er mye det samme. Det er kiser som liker å løpe i skogen og skytte på mange. Ja. De av oss som aldri ble voksne er stolt av det. Hjertelig takk. Hjertelig takk. Lykke til, Mark. Takk, takk. Det er skolen som er helt oppe. Ja, jeg vet det, men jeg har ikke tid til å dele med nå. Hva skjer? Jeg har ikke mer å skytte av det. Bare fikse litt. Torstein, jeg kommer opp bak deg. Jeg kommer opp bak deg, Tosa. Rødt fort! Da må vi pushe på bomstasjonen, nå. Vi må pushe på bomstasjonen! Pushe på bomstasjonen! Push bomstasjonen, nå. Push. Nå, se på deg. Du er good. Pass ned nede, pass nede! Blå bak fort! Jeg tror han på venstre siden bak fortet gikk. Han går! Bak fortet går! Vi må rushe til bommen! Ja, gå! Woohoo! Du er 12:00 for deg! Nydelig, Torstein! Torstein, 12:00! 30 meter, kamerodekkene! Nei! Hvor? Jeg må flere folk frem! Hvis det er noen folk igjen der bak, kom frem! Ta dekningen der eller her! Alex! Jo, du! Negland, jeg kommer! Ok, dere to, dekning mot front. Jeg må dekning mot front. Gaten tvers gjennom bomstasjonen. Hei, jeg må dekning gjennom midten. Ok. Ja! Hopp! Dommer! Dommer! Bare tre han på. Masken ligger her et sted. Jeg dritter igjen. Bare finn masken her. God plan av masken. Nei, han må rulle. Ja! Han må rulle etter ham. Jeg er blind, mann! Good, good, safe, stop! Er det game over, eller spiller vi? Nei, det var larm. Hva skal larm med det? Jeg vet ikke. Hæ? Nei! Nå kom! Gå til neste foran deg! Jo, dere opp med fortet! Kan jeg få dekning ned i senter? Ok, fuck it. Jeg løper etter korset.
Jeg går! Nei! Åh, oh, der satt den! Hei, game! Game over! Åh, ja, jeg hadde satt fra med børsen og alt det. Jeg hadde løpt for lenge siden hvis jeg ikke hadde mistet masken. Åh, nei! Jeg bare... Har du fått deg? Ja, ja, sånn som dere satt der. Har du ikke hatt sjans? Vi må jo bare prøve. Ja, det er nettopp det. Nei, masken bare hektet seg i nettet. Og bare jump denne hakestroppen og alt bare rett av. Går du her, du? Ja, godt jobbet. Ja, bra. Åja. Ja, men det er bra jobbet, folkens. Jeg skal faen ikke stå opp i killzone, jeg. Killzone må kanskje rulleres litt på.